40 sørlandsbedrifter som bruker løsemidler er undersøkt. Mangler hos samtlige. Sørlandsutstillingen åpnet for 17. gang, den minste utstillingen hittil. Sørlandssendinga med fjernsyn for Agder-fylkene. Og dette er jo den første distriktsfjernsynssendinga for Sørlandet. Da skulle vi jo hatt rød silkesnor og saks, og så skulle vi hatt kringkastingssjefen som kunne åpna dette høytidelig med å klippe over silkesnora.